kontroll. Men husk at dere skal passe på bak også. Begge to. Tilbake, Emil! Kom igjen! Kom igjen, Mats! Ja, kom igjen! Keeper! Nå er Robin tilbake! Kom igjen, Robin! Ja! Det er greiene! Kom igjen, Isak! Kom igjen, Robin! Bra, Isak! På han, Emil! Ikke gi det, Emil! Bra jobba det! Bra, Emil! Kom igjen, Emil! Oi, oi, oi! Du så sånn. Det er sånn som en ballgutte på tennis, og sånn. Og dere... Dere skal bytte. Det er bra, Mats! Bra, Mats! Var det en gang du Bra, Isak, full fart! Bra, Mikkel! Tilbake, Emil! På hockeyen så får de sponsa dommer. Kom igjen, Kom igjen, Emil! Dere skal bytte med Moss mot Karelia. Nei. Vi bytter neste gang med innkast eller noe. Kom igjen, bare lukke. Emil! Kom inn! Isen, 1 meter fra streken. Bra jobba, gutter! Vi er ferdig med corner. Robin! Forsvar! Mossen og Cornelius, må dere være klar. Kom igjen, Emil! Kom igjen, Emil!
Cornelius og Mossen, kom igjen. Oi, oi, oi. Hei! Dennis og Robin, dere skal spille bak! Bak! Det er skikkelig. Bra, Mikkel! Oskar, kom igjen, Oskar! Kom igjen, Oskar! Du, ja. Hvem er det som er bak? Hvem er det som er bak her nå? Ja. Det er Mossen og Karelius. Dere har forsvar. Bra, Oskar. Bra gå på, Oskar. Ja, flink. Kom igjen, Oskar. Kjør på. Bra. Bra, Oskar. Kom igjen, Oskar. Bra. Ja, Isak.